Hjertelig velkommen til Bit for Bit. I kveld så har jeg invitert fire stykker fra der jeg kommer fra, nemlig Grenland. Så i kveld blir det ordentlig lokaloppgjør mellom Skien og Porsgrunn. Og de fire som kommer, det er Didrik Solitangen, Emil Solitangen, Lena Barth Årstad og Jannicke Irvin Abrahamsen. Og her kommer de! Why are you gonna be so rude? Don't you know I'm human too? Why are you gonna be so rude? I'm gonna marry you anyway. In the name of love. One more in the name of love. In the name of love. One more in the name of love. Celebrate good times, come on. It's a celebration. Jannicke Abrahamsen! Velkommen! Tusen takk! Det er deilig å føle seg hjemme. Ja. Gruelig snort. Hjemme på jo, det er så snort at det er snort innenfor også. Ja, det er innenfor. Velkommen, velkommen innover. Takk. Gutter, Didrik og Emil. Ja, vi kjenner jo dere fra mye forskjellig. Didrik vant jo Melodi Grand Prix med My Heart Is Yours. Det var tider, Atle. I gamle dager? Ja, i gamle dager. Herregud, det er blitt 5 år siden nå. Ja. Tida flir, når den har det moro. Og så har vi sett deg som programleder på Skal vi danse? Veldig gøy det jo også. Så, men det er gøy å være tilbake på NRK. Liksom. Det er gøy å komme liksom litt tilbake i gamle trakter. Det synes jeg er gøy. Emil, du har også vært med i Grand Prix. Ja, med de gode gutta i Gromt, og til de ordentlige rockegutta. Så det var jo gøy det. Hvordan er det å jobbe sammen som brødre, Emil? Nei, jeg synes det er veldig gøy. Altså, sånn, vi er jo såpass... Er de brødre? Ja, de er brødre. Har du ikke fått det? Det visste ikke. Og du har ikke gjort research. Nei, jeg har ikke gjort research. Nei, det er veldig gøy. Vi er jo privilegierte som får lov til å gjøre det. Og så er vi liksom... Vi er jo både kollegaer og brødre og bestevenner, på en måte. Så det er jo en veldig god kombinasjon, da. Alt igjen. Ja, så oppskriften er god. Oppskriften er god. Mine vakre damer fra Skien og Porsgrunn, jeg vet at du kanskje ikke liker dette, men du blir på en måte litt på Skiens lag i dag. Sitter veldig nærme Porsgrunnsguttene, så det er greit. Ja, okay. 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 Bort, ja. Dere skal få lov til å begynne. Vi skal få opp noen velkjente tall. Oi. Oi. Mm. Så dere kan rett og slett bare trekke et tall. Skal vi bare begynne? Bare begynne. På en, liksom. Ja. En. Helt. Who? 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 Det er hvertfall ja, engelsk, det er, tror jeg. Ja, det tror jeg også, men det er veldig mange... Er det en... Kan det være noe... ja, vi er jo glad i litt sånn... å mimre til 90-tallet, Vidde. Ja, er det noe... Det er noe jeg kan en sånn country-pop-låt. Country-pop-låt, ja. Shania Twain. Shania Twain! That don't impress me much. Oh, ikke jeg. Vi får se da, vet du. Nagel, so you think you're Brad Pitt? Hva sa du? So you think you're Brad Pitt? Kan vi ta den sammen, eller? Var det sånn? Skal vi ta... I've known a few guys who thought they were pretty smart. But you got being right down to an art. You think you're a genius, you drive me up the wall. You're a regular original, know-it-all. Oh, you think you're special. Oh, you think you're something else. Okay, so you're a rocket scientist. That don't impress me much. Hey. So you got the brains, but have you got
touch. Now don't get me wrong, yeah, I think you're alright, but that won't keep me warm in the middle of the night. That don't impress me much. Woo! Lena Bartosza. Bra. Jeg mener ikke. Det går helt greit. For en deilig start. Takk. Yes. Jannicke, ja. Jeg husker at jeg hadde deg på kassett. Hadde du? Jeg hadde deg på kassett, og spilte vi bilen. Det var jo en barnestjerne, men nå er det jo så mye mer enn det. Du har gjort masse show, vært med på Grand Prix i 2007. Ja, det har jeg. Det ble jo ganske mange kassetter, faktisk. Jeg holdt på i over 10 år. Det ble ikke 10 kassetter? Det ble 10 kassetter. Etter i året ja, der, altså. 450 000 solgte eksemplarer. Ja. Oh, cool. Men nå... Ja, du gjør show, du jobber med barneteater. Ja, det er jo veldig mye forskjellig. Jeg har et hjerte for musikaler, da. Så jeg har jobbet ganske mange år både i Oslo og i København med musikaler. Og så var det sånn at når jeg var i København, så kom jeg over en dame som heter Lena. Yeah. Og det var faktisk, er det lov å si hvor vi møttes? At det var oppe på et sånt? Ja, oppe på et flygel. Ja. Det var ikke i Storgata, liksom. Det var oppe på et flygel i København. Og andre gang vi møtte hverandre var i en klesbutikk i London, så det var liksom meningen at vi skulle bli venner og jobbe sammen, tror jeg. Ja, og det var der du holdt til. Ja, jeg bodde 11 år i England. Ja. Jobbet som skuespiller? Ja, jeg gikk på LIPA, 3 år på LIPA, og så bodde jeg 8 år og jobbet som skuespiller i London etter det. Så flyttet jeg hjem til Porsgrunn for 7-8 år siden. Ja. Og nå har dere jo juleshow, har dere hatt. Det har dere jo hvert år. Hvert eneste år. På Perkbiografen. På Perkbiografen i Skien. Ja, da. Og sommershow. Ja. Hva blir det? Jeg er snart i gang med mitt 9. sommershow på Café K i Porsgrunn. Ja. Veldig bra. Ta en luke til. Gud, jeg får velge noe da. Ja. Ja, men da fortsetter vi. Det begynte så bra, da fortsetter vi med 2. Ja. 2. Hei. Ja, ja. Ja da, det betyr at det er The Solid Tangens sin tur. Ok. Får vi velge en helt egen luke nå? En helt egen, bare til dere. En helt egen, da. Ja, det føles liksom litt sånn fælt å ikke fortsette den der... Ja, jeg er veldig sånn, når jeg er på radioen i bilen også, så kan jeg ikke ha 23,5 grader eller noe sånt. Man må alltid ha runde tall og sånn. Veldig opptatt av det, så det må bli 3 da. I følge den rekkefølgen der. Ja, vi får ta 3. Kjør på. Ta 3. Ai. Ai. Der er jo litt å ta tak i da. Der er det. Ja, vi har litt å velge. Men ja, nei, altså jeg kan vel flere låter, men Atle er jo litt sånn rocker, ikke? Som har prøvd seg på en rockerlåt da, kanskje? Ja, det var litt kult, ja. Vi kunne gjort det. Vi kan prøve på, det er Jørn Lande, Telemarkskutte også. Ja, Fra Rukan. Jørn, ja. Ja, Jørn. Han fra Rukan, ordentlig Telemarken. Ja, den heter Out to Every Nation. Den begynner vel faktisk med I, tror jeg. Ok. Den gjør det. I was born to be a storytelling man. Mhm. Nydelig låt. I was born to be a storytelling man, ja. Ja, den begynner med da. I was born to be a storytelling man. I spread the word across the land. A voice of hope, a chant for peace. Oh, that's my way, it's my release. Rainbow shaker on a unicorn. World see, yeah, yeah.
Der var det et eller annet som våkna, Ira. Ja, jeg så det for en deilig låt. Nei, altså, jeg har jo... Jeg skjønner jo nå at det er ikke bare bare å være rockesanger heller. Nei, det er... Det har jeg stor respekt for. Ja. Så det er... Jeg synes du klarte det. Det er veldig godt, altså. Bra. Ta en luke til, da. Fem. Vi prøver fem. Ja. Den er jo rød, vet du. Det var det, jeg trodde. Den er jo rød. Det betyr at det er noen som smiler veldig fint her borte. Sweet dreams are made of these. Who am I to disagree? I travel the world and the seven seas. Everybody is looking for something. Some of them want to use you. Some of them want to get used by you. Some of them want to abuse you. Some of them want to be Ja, og da skal dere få et bonusspørsmål av meg. Ja. Det ble gitt ut en låt i 2009 med samme titel. Hvem ble den gitt ut av? Sweet Dreams. Sweet Dreams, Sweet Dreams 2009. Jeg tror jeg savner altså gamle spørsmål. Ja. Tror du jeg savner det? Det er nye tider, det er nye tider. I 2009? 2009, ja. Det er veldig nytt. Hun har... det er en kvinnelig artist. Sweet Dreams. Sweet Dreams. Gift med en rapper. Ja, Beyoncé. Beyoncé er riktig! Nei! Ja! Imponerende. Ja! Ja. Vi er jo så godt i gang, så vi får opp nye tall. Og så kan dere få lov til å velge et tall, Didrik. Er det vårste, altså? Ja, det derste er vårste. Det er vårste? Det er derste. Det er derste vårste. Nei, jeg tar den, jeg. Jeg tar den. Jeg tror jeg... Nå skal vi virkelig sette den sånn cirka i midten, og da blir det fire. Det er midten, ja. Fire. Det er midten. No. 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 Eller no. Eller no. Eller no. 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 Nei, jeg tenker jo at vi skal til Toten, til, ja, til han Torbjørn Dyre. Og den visa om Amari og en Jon. Har du, ja, den er fin. Den er fin. Og den er veldig fin. Skal jeg bare begynne? Ja, ja, den starter med den introen, er så fin. Ja, den er der. Hva denne karen kan. Han kan alt. Ta den en runde til. Ja, jeg må ha den to ganger, skjønner du. Se på han som står i låge sko midt i snøen, men han er varm og god, for det skjedde noe i stad. Han er blyg, han veit nok hva det er. Han blir varm og glad når hun er der. Men nå var det hun sa. Og så er det ref. Jeg vil gjerne være mer med deg. Der var alt han sa, hun snudde seg og dro.
Veldig fin sang. Men jeg har en tendens til å ha en lei tendens til å drive bomme her. Så, ja, men det var jo noe. Det var jo noe der. Det var noe der. Men det er vanskelig. Det er vanskelig å treffe. Men vi får lov til å fortsette, eller? Ja, du får lov. Det sang jo så fint. Ja. Kan jeg ta den, da? Ta du, da. Ta du, da. En. En. Ja, det var god lykke. Beklager. Jeg skulle ikke velge mer. Dessverre. Ja, vi er på lag. Det betyr at det er Jannicke og Lena sin tur. Det er vår tur. Ok, skal vi ta... Vi tar tre. Vi tar tre. Ok. Er. Det bør være mulig. Ja, det bør være mulig. Ja. Veldig mange sanger, sikkert. Er. Det har jo hendt at noen har blandet deg og hun andre, Jannicke. Et julebord vi underholdt på en gang, som de sa. Kan ikke du ta den der svake mennesker, da? Nei. De er jo så like. Ja. Kan du ikke ta den svake mennesker, da? Jo, men jeg kan jo godt ta den. For den er i hvert fall en ære. Det tror jeg det er. Det tror jeg det er. Jeg tar noe, du. Svake menneske, jeg sier. Du svake menneske. Hvorfor er du så svak? Hvorfor er du så svak? Du dummer deg ut sånn som du gjør. For du røyker. Og du drikker. Hvorfor er du så svak? Hvorfor er du så svak? Du blir gul. Ja, dere er jo så like. Neida. Ta en til. Vær så snill. Er det din tur, da? Ja, ok. Ja. Nå har vi valgt. Nå tror alle at jeg skal ta fem. Ja. Og da gjør jeg det. Ja. Fem. Ja. Til. Til. Det gikk jo bra. Ja. Og er det dere har lyst til å synge det på denne? Til. Det er jo sikkert i 100 ganger det også, er det ikke det? Jo. Hva er vi holder på med dagen? Kan han være Til Elise? Ja. Du tok vitsen min, Dagen. Ja. Var det vitsen din? Nei, jeg beklager. Det var jo den jeg skulle spille. Fordi at vi har det sånn at vi liker å synge for eksempel julesanger på andre melodier. Ja, vi er litt yrkesskada. Ja. Vi skriver jo allerede juletekster nå til neste års show, ikke sant? Ja, og så musevis at den går på veldig mange kule melodier. Hvis vi vil... Musevis er jo klar, har vi Til. Kan du den der... Men vi gjør det på noe annet. Volare? Gypsy King. Gypsy Kings. Hvis du tar den, så tar vi Musevis. Er det noen tonart her vi snakker om? Dette blir spennende. La, var det G? Jeg tror vi har syngen i G før. Når nettene blir lange og kola setter inn, så sier vesle mosemor til unge flokken sin. Hvis ingen går i fella, men passer seg for den, skal alle sammen snart få feire jul igjen. 1, 2, 3. Heisan, hoppsan! Hun tar et stykke kål.
og svarte tak og vegger i sitt lille mosehål. Mens barna feil på hva danser som en vind, og super bort i krokene med halen sin. Heisam, hoppsam, ballera. Heisam, hoppsam, ballera. I jula skal alle være glad. I jula skal alle være glad. Og plutselig så var det greit med jul på våren. Det er jo helt perfekt. Men det var liksom en fin blanding. Jeg kjente jeg ble liksom skikkelig sånn... Ja, det var veldig, veldig bra. Takk skal dere ha. Men jeg vet ikke om julestemningen kom, liksom. Nei, men det er ikke så viktig. Men det er ikke så viktig. Nei da. Nei. Ta en luke til, nå må dere passe litt på. Nå er det jo helt typisk. Statistisk sett så er selvfølgelig 6 rød nå. Åja. Sjelden 2 røde ved siden av hverandre. Ok, så skal vi gå for 2, mener du? Ja, prøver vi det. Da tar vi 2. Hey. Ja, ja. Kjempetips. Nydelig. Ja, ja. Da husker vi det etterpå. Ja, sant. Hvordan gikk det med den statistikken din? Ja, ja, den er ikke, ikke bra. Nei, da, men det er ikke det... Vi kan åpne luka, da. Dere kan åpne luka. Ja, ja, det er ikke noe så veldig mye å velge. Kar. Ja. Kar. Hva er det for noe? Ja, ikke noe tall igjen. Ja, ikke er noe til kar. Hun synes at det ikke er noe til kar. Hun synes at det ikke er noe til kar. Jo, jo, jo. Bibliotekar. Nei, nei, det er ikke den der... Hun synes ikke den forelska lærer. Jo, det er det selvfølgelig. Dun, dun, dun. Dun, dun. Lærer foran meg på første raden her. Og det, mine herrer, er poeng! Etterlengda poeng. For dere får poeng også. Jeg synes det er dumt, så blir det litt for lenge. Og da lurer jeg på, hvilken annen The Kids låt stiller spørsmålet? Skal vi sove i samme seng? I natt. I natt. Ja, men hva heter den? Halta Siversen? Nei, Halta Siversen. Nei, vent, jeg kan. Hva heter låt, da? Ja, låt. Vil du være med meg hjem? Ja, riktig! For en stilling er 2-2! Hva var dette for noe? Det var en nydelig jingle. Ja. Hekta på brett. Hekta på brett. 2003. 2003, det stemmer. Da var jeg på Melodi Grand Prix Junior. Det var bra, altså. Applaus for bandet. Det er moro. Dere har fått penn og papir. Det betyr at vi har kommet til medley-oppgaven. Bandene skal spille 5 låter. Og jeg vil at dere skal skrive ned titlen på låta. Lena, du er den eneste som ikke har vært med på Grand Prix, men du påstår at du har mest kunnskap blant gjengen her. Skal ikke se bort fra det. Nei, da har du mulighet til å briljere nå, for vi skal ha en Melodi Grand Prix-medley. Å nei. Og siden... Jeg er så dårlig på det. Men, hør da, hør da. Siden Didrik Soli-Tangen her er programleder på Skal vi danse, så får vi den i paso doble-versjon. Oi! Fantastisk. Mm.
Nydelig medley! Hvordan gikk det? Var det å vinne alle norske? Spill nummer 4 igjen, eller? Ta den en gang til, altså vanlig. Ikke noe sånn pass og doble greier. Ok, opp med lappene. Det er ikke så verst, det er ikke så verst. Ok, Lars-Andreas. Ja, du sjansa på 4-eren. Janneke, hva har dere på nummer 1? Samiednan, det har gutta her også. Ja. Veldig bra. Hva har Emil? Nummer 2? Der har vi Adieu med Jahn Teigen. Ja. Riktig. Begge lag har Hold On, Be Strong på nummer 3. Det er riktig. Mil etter mil. Nei. Nei, det var ikke det, nei. My Heart Is Yours. Nei. Der har dere bomma. Der har dere bomma. Ja. Det var fjorårets låt. A monster like me. Ja. Den, ja. Og siste er, Didrik, hva har dere skrevet? Der har vi skrevet Leve livet. Det er riktig. Det betyr at her ble det 1, 2, 3, 4. Og det her ble det også 1, 2, 3, 4, og da stillingen 6-6! Yeah! Dere har fått utdelt en kortstokk som består av bokstaver. Bokstavene utgjør en titel på en låt. Når dere har stavet låta ferdig, så skal dere slå i piano, bass og diskant der. Når dere gjør det, så vil jeg gjerne at dere skal synge refrenget på låta. Ok? Yes. Okay. Er dere klare? Opp og stå, det lønner seg her. Ok. Ok, vi er på... Det har faktisk blitt 2010-tallet, da. Blir det det? Blir ikke det riktig? Det er en engelsk låt, og det er ett ord. Vær så god. Hvis jeg er en, så kan du være en annen. Oi, det gikk fort. Emilu, det er riktig. Emilu. De synger tostemte sånn. Ja, 1, 2, 3, A. I'll be your Emilu, I'll be your June, I'll be your Graham, Johnny too. Jeg synes det var ganske... Det er bra. Det er bra, det er poeng! Fantastisk. Nei, gjorde det veldig bra. Det gjorde det veldig bra. Dere skal få en mulighet til Jannicke og Lena. Dere har en kortstokk til. Så det er egentlig bare å reise seg opp. Kjenner jeg blir stolt. Og så sier jeg at det er en norsk låt. Og det er ett ord. Vær så god. Det er veldig flott å komme fra Borgestad i Skien. Der kommer jeg fra. Så har du ett ord? Ja, det er ett ord. Det er veldig flott å komme fra Borgestad i Skien. Da kan vi se masse stjerner. Hæ? Ja. Hæ? Noen ganger så kan man dra på sirkus og høre på rap. Nei, men tjenestfolk. Hæ? Det er jo... Det er jo Grenlandsartist der. Nei. Sovner det? Rapsolje? Nei, det vet jeg ikke. Rapsolje. Vi mangler noen bokstavere. Det er ikke rapsolje. Det er noe med super. Ja, super. Super, ja. Stav. Ja, supernova. Ja. Nei! Ja, nei! Svarte. Tangenter. Supernova! Supernova! Ja. Julie Bergan. Julie, hvor er du? Ja. Julie Bergan. Supernova! Supernova! Er du med, Bex? Supernova! Supernova! Gud! Det er poeng! Bra!
Jeg synes det viktig at det likt, at vi deler. At det liksom, ja, det veldig hyggelig. Vi skal få rydde opp flyglene deres, og så skal vi gå til neste oppgave, som lag på lag-oppgaven. Da skal vi få fire tall bak meg her. Se der, ja. Helt magisk. Bak lukene så befinner det seg et instrument. Det instrumentet spiller refrenget på en låt. Når dere vet hvilken låt det er, så slår dere i piano. Ja. Og det spiller ingen rolle hvilket lag som åpner luke. Begge er med å gjette. Ok. Jeg tenker at Lena, du kan få åpne første luke. Det er en bra en. Ja. Nei, men kan vi ikke begynne med en da? En? Ja. Det er gitar. Det er Børge som skal briljere. Dere skal få et lite hint av meg. Og jeg sier at det er indiske røtter. We are the champions, my friend. And we'll keep on fighting till the end. We are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions. Og det utgjør hele 1, 2, 3, 4 poeng! Nei, nei, nei! Men dere skal få en mulighet til. Ikke fortvil. Så vi slenger opp fire nye tall. Og så kan Emil få velge. Jeg er veldig opptatt av å dele kun deltallet på. Jeg tar fire. Der står gitar. Ja, det er et flott instrument. Det er et flott instrument, så jeg tenkte jeg skulle spille det selv. Ja, det er så kult. Ja. Men jeg skal få et hint av meg. Ok. Og det er reddet i siste liten. Veldig bra gitarspill, men jeg skjønner. Kan det være for noe? Reddet til siste. Her står helt stille. Nei, tror vi må trekke en til, ja. Ja, da kan Jannicke, du kan få trekke en til. To. Skal vi spille sammen da, Erik? Det må vi da. Jeg sier, finner ikke veien hjem. Siste, ja. Burde du kunne, Trond? Ja. Ja. Finner ikke veien hjem. Jeg finner ikke veien hjem. Litt fortapt. Er det noe, som var til lignende? Ok, men vet du hva? Er vi på norsk sammen? Jeg har flere hint, ja. Og jeg er ikke så veldig opptatt av sånne oddetall og sånt, så jeg kvartal som Emil er veldig opptatt av, så jeg tar tre. Du tar tre? Ja. Der er Trond Lien med i bildet. Redd oss, Trond! Ok. Ja. Mer hint. Den er originalt gitt ut av Hal Ketchum. Ja. Det er jo selvfølgelig... Nå kommer til en kraft som faller en stein. Du egner veggen, si ut, men ta til å få lei. Sett meg ned og finn fram nista. Båt og kald, så kroppen rista likevel.
Stillingen er 9-11! Altid en mer enn hva jeg tror det er på denne. Altid en ekstra. Vi skal få opp 6 nye tall. Og Emil og Didrik, dere kan... Skal vi begynne? Få begynne. Mm. Skal jeg vel, du? Ja, men ja, du er jo opptatt av sånne partall og sånn, så da jo... Det bare tre av de, da. Ja, det det. 2, 4, 6. Da begynner vi på meg, så blir det da, ikke sant, det blir først med 2, da. 2? 2. Rett i. Der står Rødde. Der er jo mye å ta, da. Igjen er det litt mye å ta der, da. Men vi kan skrive ut. Ja. The Entertainer. Har du hørt den? Har du hørt den? Andrea Bocelli? Ja, den har jeg hørt. Der er det noe. Den har vi gjort ganske mye, da. Ja. Så hvis du bare fyrer i gang den. Fyrer i gang. I Dess. Så skal vi... I Dess? Ja, i Dess. Nei, jeg har spilt den i bryllup, vet du. Da, ja, du har det. Ja, ja, det er mange. Det er mange som gifter seg. Ja, det er det. Overraskende nok. Jeg synger flere bryllupper, jeg. Var det greit? Guarda e fuori già mattina. Questo un giorno è che ricorderai. Alzati in fretta e vai. C'è chi crede in te, non ti arrendere. Once in every life there comes a time. Walk out on our own and into the light. The moment won't last, but then we'll remember it again when we close our eyes. Like stars across dovrai vincere, tu dovrai vincere. Men det var... Hvis noen lurte, så er jo begge to operautdannet. Altså. Ja. Nei, det vil jeg med, da. Men det var ikke riktig, nei. Nei, det var ikke riktig. Det var ikke det. Men det var godt nok til å få en sjanse til. Ja. Jeg tar nummer én. Ta nummer én. Hit. Nei. Kjeldig. Det betyr at Jannicke og Lena, det ja. Skal få velge. Skal vi... Kan jeg velge? Ja, det kan du velge. Fem. Fem. Det. Ja, nå hadde vi tenkt å ta den som de tok på dette. Skal vi på det? Men, ja. Men vi trodde det var alt var på italiensk, så derfor tenkte vi da er det sikkert ikke det der. Jeg har en låt som jeg er veldig glad i hvert fall. Smile heter den. Å, den er fin. Ja. Charlie Chaplin, men i den litt sånn bit, litt gli. Har du hørt det, eller? Gli. Har du hørt litt gli? Er du på gli? Bare hørt at den er gli-versjonen. Gli, vet du. Det er populært med en sånn gli-versjon der. Ja, de er på god gli for tiden, de er. Ja. Hva er det? Smile, though your heart is aching. Smile, even though it's breaking. When there are clouds in the sky, you'll get by. If you smile through your pain and sorrow, smile and maybe tomorrow
You see the sun come shining through for you. Light up your face with gladness. Hide every trace of sadness. Although a tear may be ever so near, that's the time you must keep on trying. Smile, what's the use of trying? You'll find that life is still worthwhile if you just smile. Det var veldig fint. Vi kan det opp i scenen. Det ble vår. Det ble litt midt imellom, kanskje. Ja, det ble litt, han ble litt vår. Egen greie. Kjempefint. Ja, det ble veldig fint. Det ble veldig god stemning her nå. Det ble det. Altså, jeg står bare og smiler, så det funket det. Ta en luke til. Ta en til. Skal jeg ta en til? Ja. Seks. Seks. Nei, nei, nei. Det var sikkert fordi jeg tok partallet til Emil. Ja. Men det er jo et partall igjen. Da velger jeg. Kan jeg det? Ja. Ta partallet da. Ja, det gjør du lurt i. Portall. Okay. Ta portallet fire. On. Fire. On. It's the three on the grave. Hva heter han din da? Han som har fælt oss og bare snakket om det, han har arr i ansiktet, vet du. Gule fingrene, eller? Ja, Seal, Kiss from Rose. Ja, ja. But did you know that when it snows, my eyes become larger? The light that you shine can't be seen. Bra! Seal! Seal. Med de gule fingernælene. Kiss from a rose. Apropos kiss. Hvem sang? I just want your extra time and your kiss. Oh. Kiss! Prince! Prince! Det er riktig! Ja, 13-9. Bra! Vi får opp nye tall, nye og så nye muligheter, nye ord, nye sanger. Vær så god, jenter. Velg. Skal du velge noe da, eller skal vi... To. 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 Du. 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 Har du? Vi har en... Har vi? Ja, vi har mange rare låter. Det er søstrene Bjørklund. Oh, ja, vi har gjort et sånt jentegruppenummer, hvor vi begynte med søstrene Bjørklund og endte på Pussycat Dolls. Ja, fra 60-tallet og hele veien opp, da. Trefjedelstakt. B. Så fort om det, da. Prøver det. Har du sett noe til kjæresten min? Tralalala, tralalala. Han er så glad og goslig og fin. Nå kommer han forbi snart. Lefse og rømme liker han bra. Tralalala, tralalala. Det skal han få hver eneste dag. Bare han vil fri snart. Skjegg på haken, lapp i baken. Men han er så sterk og klemmer meg så godt. Det sær han får en kaffetår. Og det skal jeg nok ofte koke. Thank you.
Så fint med litt trekspill! Skal nevnes at søstrene Bjørklund var jo godt kjent for trekspillet sitt. Ja. Så ekstra poeng til Trond Lien der altså. Ja. Det blir som en tillegg. Hva den mannen får til. Ja. Men det var ikke riktig. Ja. Så, nei, men dere har en mulighet til. Kan jeg få velge, da? Hvilket som helst tall. Vi fortsetter med tre. Tre. Lever. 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 Det betyr, gutter, at det er deres tur. Emil, du får ta den. Ja, det blir partall i dag. Seks. Seks. Nå. Jeg er litt svevende her. Jeg kan... Kan noe norsk? Jeg kan noe norsk. Jeg kan... Jeg er egentlig veldig glad i norsk musikk. Og så er jeg veldig glad i et band som heter Ni Liv. Har du hørt om Ni? Ja. Det er Telemarksband. Ja, det er lokalt. Det liker vi. Så spiller jo jeg i band med gitaristen i Ni Liv selv også. Du gjør det? Så har jeg bodd med broren til han, gitaristen i Ni Liv. Altså, det er bare sånn at det her er nesten familie. Ta den fine. Jeg har en veldig fin en som de ga ut i 2008. Den heter Merkeband. Har du hørt den? Merkeband. Ja, den har jeg hørt. Hva slags tempo er det på den da? Ja, Jens. Ja. To, tre. Morgodi, så sliten kropp. Det tek tid å komme seg opp. Jeg kjente dagen som et fint trofé, men det var før sola gikk ned. Og det er tusen veger, tusen stier, ingen merkeband. I ei grøft ligger en gutt som ville bli mann. Jeg hadde mot, jeg hadde tæl. Nå har jeg bare tid å slå i her. Livet er kort, men dagen lang. Og det er alt som var en gang. I ei grøft ligger en gutt som ville bli mann. Ja! Hei! Fint! Ja, det var fint, Emil. Det er min låt, altså. Ja, det er fint. Det er veldig fint. Veldig bra, Emil. Men det var ikke riktig. Hæ? Men det var veldig fint. Fader, eller? Jeg kikket bare den veien. Jeg så ikke om det ble riktig eller ikke, men det er det som ikke. Du kan få, dere kan få åpne en luke til. Ja, det blir deg kanskje nå, da. Du er helt på kanten. På eneren, da. På eneren. Den er helt sikkert rød. Ja, den var i jakken her. Men nå tror vi vet det. At du lever er en mirakel nå. Det er noen flotte smil her, ja. Ja, det er jo gøy. Ja. Kom igjen. Ja. Fra en radio strømmer gamle melodier. Og jeg våkner opp og spør meg hva som skjer. La det svinge til du mister all kontroll.
Og det er poeng! Ja. Og nå skal dere få teste Melodi Grand Prix-kunnskapene deres en gang til. For hvilket år ble Eurovision Song Contest arrangert for første gang? Jeg vet det. Ja, det er, må jeg gjøre ja, nei, det? Det er bare spørsmål. 1956. Det er helt korrekt. Ja. Med refrain. Jeg utlover et poeng til hvis du kan fortelle meg hvilket år Norge var med for første gang. 60. Ja, ja da! Kan jeg få poeng for den som vant da? Første året? Og det betyr at stillingen er 12-13! Vi har satt fram mikrofonen. Det betyr at vi har kommet frem til sluttspurten. Her er reglene som følger. Bandet spiller en låt. Dere løper så fort dere kan. Førstemann som tar mikrofonen får synge. Da sier jeg at første låt den går sånn her. Ok. Støt, gitt støt. So if you have a minute, why don't we go talk about it somewhere only we know. This could be the end of everything. So why don't we go somewhere only we know. Yeah, bra! Det var poeng. Yes! Yes, ja. Den kunne du, altså. Og sånt, gutter, sånt blir det poeng av hele to stykker! Det er veldig bra. To poeng. Er vi klare for en til? Ja. Jeg bare spurter på med en gang dere hører. Neste låt går sånn her. You're the meaning in my life. Bra. Og mange poeng blir det? Tre. Det blir to. Det er to. Bra. Det er jevnt. Ok, nå kommer... Det er litt flaut å si. Men nå kommer yndlingslåta mi. Vær så god. Er det ingen som kan det, vel? Men Lena kan det! Det er to poeng, det! Men Lena er det yndlingslåta di? Kan du teksten? Ja. Hva er det de synger? Alla cuerpe lejía macarena, pele cuerpe pa la la lejía cosa juena. Poeng. Og jeg sang. Alla cuerpe lejía macarena, pele cuerpe pa la la lejía cosa juena. Det høres helt likt ut. Neste låt går som her. It was the summer of 69. Det er feil. Nei. What is happening here? Er det den? Dancing on the ceiling? Ja. Ja. Refreng. Bra. Somebody turn on the light. We're gonna have a party. It's time tonight.
Bra! Det var det samme om 6. 2 poeng! Det kunne vært det nå. Så jeg var liksom, jeg var, yes, klarer du den? Yes, det var bra. Men, mine venner, det er jo uhyre jevnt. Ja. Vanligvis så pleier jeg å utlove hever og drøssevis av poeng. Men det trenger jeg ikke nå, for det holder jo med 2 for å utgjøre en forskjell her. Ok, da ta 7 da. Skal vi ta 7 poeng da? Ja, jeg synes det. Da blir det 7 poeng på siste låt. Ok? Du får ikke glemme det. Siste låt. Siste låt for i kveld er denne. Der kom det. Det var likt. Hold the line. Du-du-du-du-du. Janneke som var først. Det ble 5, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Det var stillingen. Det ble 23, 17. Og vi har et vinnerlag. Dere er så flinke alle sammen. Tusen takk for i kveld. Gratulerer.